Hei, hei. Da sitter jeg på en flygplass og venter på å komme meg av gårde dit pepperen gror. Jeg var tidlig på'n i dag og forberedte meg på å møte retten. Bostyrer hadde krevet konkurs i holdingsselskapet mitt. Det vil si, i det selskapet så eier alle de andre selskapene. Og for å kunne slå et selskap konkurs, er det to ting som har vært til stede. For det første, så må selskapet ikke være i stand til å betale for seg, her og nå. Og for det andre, så må verdiene i selskapet være mindre enn kravene mot selskapet. Og den siste greide vi å legge fram bevis på at ikke var til stede. Flytte meg litt, og en som bestemte seg for å pakke ut her. Så takket være gode venner, så kunne jeg nok en gang stille i retten med advokat. Hun fikk veldig liten tid på å forberede seg, men hun gjorde en god jobb. Og jeg var veldig godt fornøyd når dagen var omme. Jeg syns hun fikk lagt fram på en god måte at selv om Flåthen Group ikke var i stand til å betale for seg akkurat nå, så var jo det fordi at bostyrer som krevde konkursen, det var jo nettopp han som hadde sørga for at ting nå har vært låst ned i alle selskapene, stort sett alle selskapene, i 7 måneder. Så hvem i all verden ville være i stand til å betale for seg når kontoer er låst? Og når du ikke er i stand til å betale ansatte lønn og bygge videre. Men samtidig fikk jeg bevist at om en nå allikevel skulle selge de tingene som var i selskapet, eiendommer og datterselskaper og sånne ting, så ville det være mer enn nok til å kunne betale denne fordringen fra Orglift, som gikk konkurs i februar, som jeg selv meldte oppbud på. Og den fordringen er på 3 millioner. Og fordringen i seg selv er jo veldig mystifistisk. Og jeg mistenker at han baserer seg på en regnskapsglipp. For det er jo veldig uvanlig at et selskap kan bli slått konkurs fordi det har gjeld til et datterselskap. Men her ble det da satt opp så at morselskapet skyldte datterselskapet 3 millioner. Jeg har ikke noe erfaring med sånt noe fra før. Jeg har ikke hørt om noe sånt. At en setter opp en struktur, en konsernstruktur. Og så blir det sånn at hvis en datter ryker, så ryker alt. Hensikten med et konsern, det er jo at om en datter ryker, så lever resten av familien videre. Men her var det da altså ikke sånn det var satt opp. Og det er jo selvfølgelig veldig kjipt for meg. Men det virker jo litt spesielt. Så sånn er det. Dagen begynte bra, jeg synes det gikk ganske greit. Helt til jeg fikk med meg at på Brønnøysund sto at vi åpnet konkurs allikevel. Jeg hadde ikke fått noe forvarsel om det. Så som sagt, jeg er på en flyplass, jeg er på vei dit pepperen gror. Så jeg prøvde å ringe bostyret, som ikke var bakmann. Det er også spesielt. Det er jo vanlig at når først en bostyrer er i gang i et konsern, i et konsernselskap, bakmann har jo 2, så er det jo vanlig at samme bostyrer kjører hele konsernet. Men sånn ble det ikke. Det var en ny bostyrer som ble oppnevnt til morselskapet. Så jeg prøvde å ringe han, fikk ikke noe svar, sendte en melding. Om det var greit at jeg hoppet på flyet, jeg satt jo tross alt i Bergen, og jeg fikk vite at han fikk gjennomslag for konkursbegjæringen. Det hadde jeg ikke trodd,
i og med at vi beviste at det var underliggende verdier så større enn kravene. Så den var jeg ikke helt forberedt på, selv om jeg nå begynner å få en god erfaring med dårlig utfall i retten. Jeg håper den trenden snur. Men jeg har ikke hørt noe, så den som tier samtykker, og så er det 2019. Det går an å møte på telefon, på Skype og hva som helst. Så, og dessuten så skal jo ikke de leilighetene noen sted. Så, dagen begynte greit. Jeg fikk en solid nedtur. Men på vei hit så har jeg hatt mange gode samtaler, hatt noen gode møter. For en må jo fokusere kroppen på hva en skal leve av der fremme. Du kan ikke ha fokus på de som raserer det du lever i. Du må ha fokus på de rette tingene. Og så er det vel sånn at en har en måned på seg om en ønsker å anke. Og nå får jeg jo se denne kjennelsen først da. Men jeg ser jo ikke vekk ifra at det kan være aktuelt å anke hvis det stemmer, så jeg mistenker at kjennelsen kanskje er fattet på et jeg vet jo ikke, jeg har ikke lest den enda. Men advokaten min og jeg, og tusen takk forresten til dere som var med og skjøyte inn noen kroner i sommer til den innsamlingsaksjonen. Takket være gode venner, så hadde jeg faktisk advokat i dag. Fantastisk, det hadde jeg ingen forventning om, så sent som i går kveld. Så jeg synes vi gjorde en kjempegod jobb. Og av og til så vil det seg tydeligvis ikke. Amen. Håper du liker og deler. Jeg får noen nye abonnenter for tida, det er veldig bra. Få noen 10.000 til, så skal du se jeg kan leve av det. Men. Lik og del og spre. Kanskje er det en av dine bekjente som faktisk finner noe nytte i dette her. For dette er sånn som jeg ikke unner spesielt mange. Før ville jeg sagt at jeg unner ikke min verste fiende. Det vil jeg ikke si lenger. Men det er veldig få jeg ville unna å oppleve at den har bygd opp i løpet av flere år, bare blir røsket ifra hverandre. Og så er det jo... Ja, jeg skal ta det senere. Ok, lik og del. Opprett en YouTube-konto, abonner på denne kontoen. Så bra er det. Nå ja, jeg har kanskje fått en cola for mye i dag. Alright, det var det. Ha det fint, snakkast. Plutselig. Hei, hei.